I begynnelsen av 1890-årene var det flere små dampskip som fartet omkring i farvannene rundt Kragerø, og enkelte gikk også av og til i faste ruter til Kjøllebrønn, Kiel, Helle, Strand og Valle. Alle disse skipene var privateid, og driften den var basert på lønnsomhet. Kanskje derfor var det ingen av rederne som våget å opprettholde fast ruteforbindelse til Øydistriktet og Levangshalvøya. Mange mente at en slik forbindelse allikevel ville bli både nyttig og lønnsom, og at gårdsprodukter kunne bli sendt raskt til byen, og bøndene ute i skjærgården ville spare både tid og penger ved å slippe å ta turen til byen hver for seg. Dessuten ville man kunne få en mer rask og effektiv postforbindelse. Men det holdt ikke lenger bare med prat og gode argumenter. Flere handlekraftige menn kom på banen, og en av disse var Skåtøys ordfører, fyrvokteren på Jomfruland, Ole Johan Sarts, som januar 1894, i samråd med stortingsmannen Peder Rinde, sendte en søknad til Stortinget om et statsbidrag på kroner 800 til oppstart av en dampskipsrute mellom Kragerø og øyene i skjærgården. Peder Rinde var på den tiden formann i Stortingets veikomité og ville få med saksforberedelsen å gjøre. Og 2. juli 1894, da anbefalte Stortingets veikomité enstemmig søknaden. Tiden gikk og lite skjedde, men 20. mars 1896 ble det avholdt konstituerende møte hvor Kragerø Fjord Dampskipsselskap ble stiftet. Den 10. desember 1896 var begeistringen stor i lokalsamfunnet. Dampskipet Fram ankom Kragerø og ble overlevert selskapet. Navnet Fram fikk fartøyet etter Fridtjof Nansens polarskute som nettopp hadde avsluttet sin ekspedisjon i Nordishavet. Fram, den vakte oppsikt der den lå ved bryggen, fordi at den var noe spesielt ved Fram, og den lå like ved der jeg oppholdt meg som fiskeri inn i fiskeriene, og Fram var en lyst for hele havnebildet der den lå. Og folk likte Fram. Fram var en delikat båt, innvendig og utvendig. Og det var også en god sjøbåt, så det var sjelden at den måtte innstille rutene. Inni var den praktfull med gamle sesselonger og helt tatt i gammel style. Så der kunne folk ta det med ro. De første årene slet selskapet tungt økonomisk. Første verdenskrig 1914-1918 skapte også problemer for Kragerø Fjord Dampskipsselskap. Kullprisene steg, arbeidslønningene økte, men inntektene holdt ikke tritt med prisstigningen. Selskapet tok derfor i juni 1916 i bruk et nytt fartøy, MB Tripp, som var et eget aksjeselskap med kjøpmann O.A.C. Thorsen som disponent. Meningen var å avlaste Fram, og dermed ble selskapet spart for betydelige utgifter til kull. Men den første Tripp ble solgt allerede året etter. DS Fram hadde aldri skaffet aksjonærene et eneste øre i utbytte, og etter 23 års trafikk i fjordene, sommer som vinter, var båten nedslitt. Og sjøkontrollen nektet å fornye sertifikatet før det var foretatt en rekke reparasjoner. Og flere var de som mente at Fram burde selges, jo før jo heller. I denne kritiske situasjonen grep styret for Fjorddampskipsselskapet raskt og effektivt inn, med formann O.A.C. Thorsen som den fremste pådriveren. Og snart ble det ført forhandlinger om innkjøp av en ny båt. Forhandlingene førte til kjøp av båten Sør, som kostet kroner 16 000 og var på 40 fot. Men i Kragerø ble den omdøpt til Nord, som til å begynne med var et selvstendig selskap, AS Nord. Men i 1926 ble det vedtatt at selskapets navn skulle være Kragerø Fjord Dampskipsselskap i stedet for AS Nord. Ja, Nord, den vakte jo oppsikt, for den var en helt annen form enn Fram. Og den Fram, mens Fram måtte begrense tilgangen til uthavnene, så kunne Nord gå inn overalt. Den var flatbundet,
Og den kunne gå inn Kreppa og hadde sine stoppesteder hvor som helst, den ble behov for det. Så den praktisk var det roret fremskritt på den måten. Og den kunne ta flere oppdrag og kunne gå inn overalt. Det er jo klart med den formen Nord hadde, så den gikk i folkemunne under navnet Padda. Men Nord ble på ingen måte noen gullgruve. For å klare seg i konkurransen med privateide rutebåter og de mange motorbåter som folk etter hvert skaffet seg, ble det behov for en større og bedre båt, og i 1931 ble MB Skåte innkjøpt til selskapet, som nå hadde skiftet navn til Kragerø Fjordbåtselskap. Gårdbruker Dagfinn Osvik på Jomfruland husker godt hvilken båt som første gang brakte ham til Rullesteinsøya, ytterst i Kragerø skjærgården. Ja, det var Skåtøy, og jeg kom hit i 32, og den var ny i 31. Så da var Nord solgt til Risør. Men den Nord husker jeg godt, den kom etterfram. Den var til 31, da var jeg 11 år. Men så fikk vi Skåtøy, det var jo reine storskibet. MB Skåtøy gikk stort sett i samme rute som forgjenger Nord, men på Jomfrulandsruta fikk selskapet en skarp konkurrent i Anund Larsen fra Røssholmen, som hadde satt i gang sin egen rute fra Jomfruland til Kragerø i sin passasjerbåt Åse. Så i 1934 gikk selskapet til innkjøp av en ny båt, den andre Tripp. Og som skipper ble nettopp Anund Larsen ansatt, så dermed kunne han ikke samtidig føre Åse, og selskapet hadde dermed blitt kvitt en brysom konkurrent. Amund Røsholmen, han gjorde jo alt for det her ute. Og folk leverte han jo lapper på brygget han skulle handle for, vet du hva. Hos kolonialkjøpmannen, han skulle hit og dit, han gjorde apotek og overalt, så han fløy jo som et tørka skinn han kom til byen. For det var ja til allting det, posta brevet for folk og. Jeg vet, den sleit for før den gangen. Så damen hadde Åse, den hadde noe privat. Så han hadde jo børse med seg og skjøyt, vi fisket som det råd. Men så fikk han Tripp da, som fjordbåtselskapet eide. Og da fortsatte de samme vinduren. Så husker vi kom mellom Jespersund her og skulle begynne på Renna. Nei, der ligger det fin alke, sa han. Ta broret, sa han til meg. Og han var inne på da, hentet børsa og opp på bakken frem og pelmet og skjøyt. Og ned imellom barka, jeg var ikke så særlig kjent den gangen heller, men jeg tenkte han følger nok med, og det gjorde han jo også. Og han skjøt flere skudd der. Og så glante inn i salongen, det kalt for det var vinduer fra styrhuset og inn i vinduet i salongen. Da satt han Jensen her borte og så holdt for ørene. Alt barka, hun var redd, vet du. Men da hun kom hjem da, så hadde hun sagt det til broren sin, Gunnar. Da hadde han ringt inn og sagt at det var en måte på å skyte alke med passasjerbåt. Det måtte jo ikke forekomme. Så da ble det slutt, da ville han ikke mer. Hvordan synes du utviklingen har vært på de årene du har bodd på Jomfruland med selskapet? Ja, ja. Det er stor forskjell det. Tenk på de første båtene de hadde. Tripp gikk jo ikke snøtt gående sist den. Jeg husker en episode inn ved Korsund ved Rognholmen. Torvald Korsund skulle gå av der, han der gamle løytnanten. Han var jo full av leven og gærninger. Og da båten stoppet, de skulle gå i land, da, så la de først en sånn liten gangvei å gå på der. Så det kom noen meter fra båten, så begynte de. Og kvinnfolka, så de stega inn over. Torvald Korsund gikk etter. Sprik med tene, jenter, sa han. Sprik med tene, jenter. Ikke de skulle gå imellom. Det var lattelig her. Ja. Hva var det, han, Torvald? Så han gikk jo snøtt gående sist, så han lå jo stopp den. Så fort det var is, så lå den der. Det var spesielt dette med kommunikasjonsforholdene som interesserte meg. Og jeg synes at jeg er litt, hva skal jeg si da, litt stolt over at jeg har vært med på en sånn ting som å stanse fraflytningen fra det som for mange var paradis. Fordi man var langt akterutseilt i det andre mennesker hadde av kommunikasjonsmuligheter. Vi hadde en par små trebåter
som nok ikke hadde de riktige dimensjoner og styrke til å kunne ta blant annet særlig vinter, dårlige vinter med mye is. Og det måtte det gjøres noe med. Det gikk ikke lang tid etter at tyskerne hadde okkupert Norge før problemene for folk ute i skjærgården meldte seg. For privatfolk ble det rasjonering på brensel og smøringsolje, og man opplevde de verste isvintre i manns minne. Men tross alt, selskapet gikk allikevel med overskudd. Person- og godstrafikken økte, pluss at tyskerne brukte MB Skåtøy til å frakte arbeidsfolk til og fra sitt festningsanlegg ute på Krikken. Tyskerne skaffet brenselolje og betalte hele 120 kroner dagen. Materiellet var nedslitt etter krigen, og nye behov meldte seg. Etter lange og harde diskusjoner ble det besluttet å gå til anskaffelse av en ny bilferje. Og selveste julaften 1949 fikk Kragerø den flotteste gave det året. Nyanskaffelsen MF Levang ankom byen. Den første ferja, det var jo Levang da, som tok tre biler. Tre biler? Ja. Og det var jo ikke noe by fram i dag. Til byene med dette her med strenge vintre og isforhold, hvordan kunne det være? Ja, det var jo i 54, det snøvinteren. Da gikk vi fra Jomfruland og innover og skulle til Kragerø da. Men så kom vi bare til Buvika. Og der ble vi liggende en måned med Skåtøy. Og da ble jeg ombord. Jeg kunne hverken komme hjem eller til Kragerø. En hel måned inn i Buvika? En måned. Ja, da måtte tida bli lang. Jeg hadde med skia og gikk rundt Skåtøy omtrent hver eneste dag. Og plenty mat hadde jeg ombord og kokte meg middag hver eneste dag. Før bilferiene kom, utgjorde gods- og passasjertrafikken den største inntektsposten i fjordbåtsselskapets budsjetter. Og mens biltrafikken økte, meldte behovet seg for bedre og mer tidsmessige ferjeleier til å frakte kjøretøyer. For på- og avlesning kunne ofte by på store problemer. Den første tida vi var med, vi kjørte land på planke med en traktor og sånn. Det var jo ikke snakk om å ta bil, men traktoren begynte å gjøre sitt inntog i skjærgården. Og da var jo å bruke planker da, på alle stedene. Så kom jo veisambandet mellom Kragerø og Stabbestad. Og kunne begynne å ta kjøretøyer, og så var det de andre områdene rundt om som etter hvert fikk traktorer. Og da ble det var jo mange episoder, vi kunne jo følge nesten et helt sånn filmopplegg, bare med alle de episodene som har skjedd. Og kona Merit var i byen med, skulle følge kua inn til Kragerø, så skulle Brubakken komme og hente den på Bartebrygga, ferjeleie. Hun sto ved siden inn, og hun hadde bindt den til rekkeverket, den var så rolig og snill den leker på seg. Men så fikk hun se Brubakken kom bort i gata, så sa hun til Ragnar Østholm at nå kan jeg gå, sa hun. For ja da, nå kunne hun gå, for der kom Brubakken og det her skulle hente den da. Da Brubakken kom, så tørte han helt gæren. Men først den gjorde fløy på igjen med sykkel, så han holdt på å fly en helt gæren. Han fikk trødd til, og så etterpå reiv en buksa av Brubakken. Og så fløy han opp til trappen og datt ut i Lunes Have. Den raserte halve Kragerø før du fikk skyten. Så det var og glad å komme seg vekk. Ja, dyretransporten den gikk jo med løse dyr på ferja den. Og det var jo episoder. Det hendte jo det at kuene flekk ble nervøse når de sto der og hoppa på sjøen og hang etter halsen og sånn. Så det var jo rein. Og jeg husker vi her ute, jeg sendte to kuer inn til Brubakken og skulle inn, og de gikk noe tålig greit, men de hadde jo fått stor, for var jo veldig engstelig for denne transporten inn de to kuene. Det er jo mange år siden nå, så kona mi var ung den gangen, og jeg
tenkte at det var greit og sendte henne med inn. Hun var jo vant til å stelle dyra her. Og han, Goggen Brubakken, stilte opp på brygget og skulle ta imot. Men han skulle jo leide gjennom byen og fram til slakterbord bort på Tangen. Og de var helt oppspilt til dyra etter den her turen inn med ferja, vet du. Om det var gleden av å komme inn til Kragerø eller hva det var. For i alle fall så tok de alldeles ut i det. Så de hang mer eller mindre etter sånn som bare sånn noen bremseklosser de. Og full galopp gjennom byens gater og helt fram til Tangen altså. Og det var med Skåtøy som isen lå tjukk i hele sundet innover hele veien. Og så hadde vi da rute fra Jomfruland, og da møtte det opp 100 mennesker. Så måtte vi ut utenom, ut Løkstadbukta og innaus. Men så tok vi da bare 50 av gangen. Og de 50, de var sjøsyke alle sammen. Da var det 50 som kastet opp. Ja, da ble det mye flu i fjorden. Ja, det ble det. Jeg husker i alle fall på brygget her borte hos Åsvik, da, som det er ferjelem nå. Vi hadde fått den første lemmen som lå ut inn. Og der var det sånn at den var nok så nær liksom, høyda på ferja, så det var tunge lass. Jeg husker Løkstad her borte kom et svært lass med jern, skrapjern, som han drev med sveising og litt forskjellig fra Tangen der. Han hadde vært inne og fått kjøpt seg noe vrakjern og kom der, og det var tungt lasta fremme, og han kjørte i land, og i det han fikk hjula inn på brygget, så løftet ferja seg, og så tok den hele lasset under bak hengen, og løftet det opp, og der hang den. Ferja kom ikke ut, og han hang med løse luft, og der hang den. Der sto de altså innpå den. Og inn på Gommøy for eksempel, der var det jo samme plankekjøringa der når de skulle ombord og i land på Sveibdok der. Og de kom med traktorhengeren full av ved og skulle inn til Kragerø. Og så går det ene hjulet, svingen var veldig nøyaktig på svingen. Og kom liksom i svingen der, og så går det ene hjulet utenfor. All ved, hele det lastet kan du tenke deg. Stressa akkurat de som hadde travlt og skulle komme seg inn til byen. Og så går hele lastet trill rundt. Imellom båten og brygga liksom, og hele greia. Og alle ved, de skulle jo få opp igjen. Bilen og hele traktoren og hengeren skulle ombord, og veden skulle opp innpå der. Og det var jo forsinkelse på lange tider. Og inni der, og tenkte på det, sikkerheten og det. Men det var nesten rart det gikk bra. Ja, at det gikk bra. Ja, det får vi bare takke skjebnen for, at en del sånne episoder har gått bra altså. Hensikten med BF Levang var at den skulle settes inn på strekningen Kragerø-Stabbestad, men skulle den frakte kjøretøyer, måtte det bygges skikkelige ferjeleier med bevegelige lemmer på begge sider av fjorden. Etter lange debatter ble det til slutt Bartebrygga, som lå nærmest Stabbestad, som ble valgt som nytt ferjeleie i Kragerø. Og på Levangseia var det da om å begynne med busstrafikk. Jeg husker vi hadde gamle Simon Udgården, Bjarne Kleisen og jeg, hadde han med oss på en befaring ute på Levangseia, med henblikk på eventuelt å få Udgårdens bilruter til å starte bussruter der ute. Og Simon, han var interessert, for et fantastisk menneske. Og vi kjørte utover med han og tilbake igjen. Nå, hva syns du? Ikke tale om, det er ikke snakk om at jeg tar meg på noe sånt, for det kan ikke lønne seg. At det er behov, det er så. Det skjønner jeg godt, men penger til å drive har jeg ikke. Så måtte vi begynne selv. Kjøpte først en liten gammel, nesten utbrukt buss. Solgte den straks efter at jeg kom i sving, og kjøpte nyere busser. Den aller første bussen jeg kjørte, det var den første bussen vi hadde her ute.
Vi hadde hatt den en halvannet års tid da jeg begynte å kjøre den, tror jeg. Det var en ombygd lastebil. Den var på, jeg tror, var 27 eller 30 seter, jeg. Og sti og fjær var den, og dårlig vei. Hålet og vaskebretter og bare grus den gangen. Så det var, etter hvert så husker jeg det føyk inn i grusene jo, og strødde dårlig med sånn salt som de skulle ha den gangen. Så det var veldig støvføyk inn. Fremme der ved pedalene, der kunne de jo se tvers igjennom høla ut da, for pedalene gikk jo under gjennom den gulvet foran. Så det var... Hadde de kommet i dag, så hadde de ikke blitt godkjent på noe vis. Ja, vi har jo prøvd å følge opp på samme måte når det gjelder bussdelen. Prøve å gi det tilbud som vi regner med skal være, altså det er et behov for på områdene. Det var jo først og fremst på Levangshalvøya, som det var behov for buss til å frakte folk og varer og dekting fram til Stabbestad. Og etter hvert så var det også behov for skolebarntransport og busstransport til som arbeidsrute, handlerute på Skåtøy for å mate ferja. Den gangen da det ble ett anløpssted for ferja. I harde snø og isforholdene midtveis i 50-årene kom til å bli en alvorlig tankevekker for styret i Kragerø Fjordbåtselskap. Det gjaldt å tenke nytt og radikalt. Når Kong Winther festet grepet i Kragerø skjærgården, hadde trebåter lite å stå imot med. Da var det jo forholdet det at vi hadde en par små trebåter som nok ikke hadde det riktige dimensjoner og styrke til å kunne ta blant annet særlig vinter, dårlige vinter med mye is. Og det måtte det gjøres noe med. Og bilismen begynte å ta overhånd. Så det som måtte gjøres, det var noe helt nytt. Man fikk skikkelige fergeleier. Og at man fikk skikkelige stålbåter som kunne tåle is og gå kontinuerlig hele året. Lørdag 28. mai 1960 gikk stålferja Kragerø av stabelen ved Kragerø Mekaniske Verksted. Endelig hadde selskapet fått en ferje de mente kunne gå i like tykk is som slepebåtene den gang. Og så var det på natta nå, vet du, og så hadde vi svær is hele veien, da, vet du, ut, gikk vi råka ut til Jomfland, og så var det bare sånn tynn is derfra bort, innenpå Strålmen der, da vi gikk inn Dypsund der, og tåket var det så tjukk som en vegg, men da hadde vi jo fått radaren, så vi hadde god hjelp av den da, vet du, og jeg var helt sikker på at den båten skulle inn til Fossen, den ikke var kommet i den tåket der, men tror du ikke han lå bort ved Rødkjæra vi kom dit? Så, men det gikk jo fint, vi kom inn dit og fikk båten igjen, så kom tilbake til morgenen før jeg skulle gå ut igjen. Den gamle fjordtraveren MB Skåtøy fortsatte i rute, selv etter at den nye bil- og passasjerferja Kragerø var tatt i bruk. Men MB Skåtøy var nå etter 27 år så nedslitt at fjordbåtselskapet valgte å selge den trofaste sliteren. Samme år, 1963, vedtok styret å kjøpe inn en ny båt til erstatning for Skåtøy. Den het Kvikk 2, men ble omdøpt til Langøy, men fikk etter hvert et helt annet navn. Ja, det var Bjørn Kleisen. Vi måtte ha en liten avkobling. Noe måtte vi gjøre, og så reiste vi, så var denne gaven, den var avertert til salg borti i Sarpsborg.
Og så reiste vi bort der og kjøpte den da. Og det var jo en gave. For det var ikke mange tusen kroner, det var, jeg lurer på, det var 50 000 kroner da. Uttarten, for det synes jeg vi kunne greie. Og vi spøkte med hverandre om at, herregud, hva vi har gjort. Men det var et så billig nødverge, kan jeg nesten si, at det var, vi kunne ta det med et visst humør. Og glimt i øyet, og dermed ble det gaven. Ja, det ble det. Jeg husker ikke hvem som lanserte det navnet, men det kom da, det passet jævla godt. Hare vintermåneder mot slutten av 60-årene hadde vist at det var grenser for hva MF Kragerø kunne makte av isbrøytning. Alle fjordbåtselskapets båter fikk skader i isen og måtte påkostes dyre reparasjoner, og selskapet innså at i årene fremover ville bli behov for en kraftigere båt for å kunne opprettholde de viktigste rutene, uten hjelp av dyre innleide isbrytere, noe som var en stor økonomisk belastning for selskapet. Ikke rart at driftsleder Alf G. Birklund så frem med lengsel til den dagen da en ny og kraftigere isbryteferge kunne tas i bruk. Så 28. juni 1971 ble den nye isbrytefergen overlevert selskapet fra Landstein Slipp og Båtbyggeri, og fergen fikk navnet Naus. Og med hele 600 hestekrefter ble den en atskillig bedre isbryter enn selskapets tidligere båter. Ved innføring av 9-årig grunnskole ble skolestrukturen radikalt forandret. De små skolekretsene opphørte, og med den følge at barna måtte transporteres over lengre avstander. Kragerø Fjordbåtselskap fikk nå i oppdrag å sørge for en betryggende skoleskyss, og i samarbeid med skolemyndighetene ble skyssordningen videre utbygd. Og hvorfor sitter du her? Fordi jeg har vært på skolen, og jeg er avhengig av ferja for å komme hjem. Har det hendt at du har kommet for sent noen ganger på grunn av ferja? Nei. Hvordan er det med deg? Er du ute i sommeren? Ja, jeg er avhengig av ferja når jeg skal hjem igjen. Ja. Har den svikta deg noen gang? Nei, det har den ikke. Hei! Hvor kommer du fra? Skåtøy. Hæ? Skåtøy. Skåtøy. Er du avhengig av ferja? Ja. Ja, hvorfor det? Fordi jeg må til skolen hver dag. Tidlig på året 1975 var den siste etappen av veien over Skåtøy gjort ferdig. Og tre år senere ble det nye fergeleiet tatt i bruk. For transporten av skolebarna i øydistriktet var denne veiutbyggingen et stort fremskritt. De første årene benyttet fjordbåtselskapet seg av undertransportør, men fra 1988 begynte selskapet busstransport på Skåtøy i egen regi. I dag er det Inge-Lise Thoresen som er sjåfør på den 7,5 kilometer lange Skåtøy-ruta som går fra fergeleiet ved Skåtøyroa og helt ut til korset. Ikke rart at folk på Skåtøy så på den nye veien og fergeleie som et betydelig gode. Det hadde ikke alltid vært like enkelt, noe Trygve Bråte fikk oppleve da han i 1977 kom med sitt flyttelass fra England til Skåtøy. Forut for anskaffelsen av isbryteferjen Naus meldte behovet seg for et nytt og mer tidsmessig fergeleie. Debatten gikk høyt og over lengre tid om hvor dette fergeleiet skulle ligge. Valget sto mellom Skrubben og Høkeverven. Det endte opp med Høkeverven, i dag kalt Danskekaia. Dermed ville man få til en mer samordning mellom jernbane, buss, drosje, taxibåt og fergetrafikk. Fjordbåtselskapet har i dag en bilpark på 5 vogner, 2 på Skåtøy og 3 busser stasjonert ute på Levang, hvor man i 1992 fikk et nytt og stort garasjebygg med plass til alle 3 bussene.
I dag det brødrene Ivar og Lars Hellemyr som faste sjåfører ute på Levang. En rute de overtok etter sin far Adolf Hellemyr, som til tider slet med en dårligere standard på vei og materiell enn den man har I dag. Det var, jeg tror det var femte januar. Det var noe forsinket julefest. Og det ble et forferdelig snøvær mens vi var der. Og den gangen var det jo ikke noe snakk om ordentlig brøyting. Det var en traktorbrøyting den gangen. Så da vi skulle hjem igjen, så var det svære problemer. Vi kom til Tonselbakken. Så gikk den ikke lenger og stoppet det rett og slett. Enda hadde jo kjetting på og greier. Men så alle de som var med, presten og hele menigheten, han har sagt, som var med, de måtte gå ut der foran og inn I, den var sånn halvveis lasterom I den bussen. Men det var dør bak, så det kunne ikke gå fra. De måtte ut alle sammen og inn I det bakrommet. Men det godtok de, vet du, og da alle mann kom bak I stedet for foran, så gikk den opp så vidt det var da. Hele menigheten og presten med? Hele festgjengen som var med. De tok det med veldig godt humør alle sammen da. Hva må gjøre å komme fram? Onsdag 17. juni 1987 kom BF Jesper til Kragerø. Den siste bil- og isbryteferje selskapet har skaffet seg. BF Jesper ble bygget stort sett over samme lest som Naus. Melketransporten har I mange år vært en sikker inntektskilde for fjordbåtselskapet. Fra øydistriktet blir melka I dag hentet I tankbil som kjører med ferja ut til Jomfruland og henter melka to ganger I uka. En leveranse med opp til 3500 liter hver gang. I dag foregår nesten 90% av melkeproduksjonen I Kragerø ute I skjærgården. Uten fjordbåtselskapets transporttilbud hele året rundt ville det ha blitt ytterst vanskelig å drive gårdsbruk her ute. Jeg tror uten det opplegget fjordbåtselskapet kunne by, med det å kunne få ting til å rulle ombord og I land, så hadde det ikke vært noe jordbruk I den forstand på jordbruket. Nå det jo egen tankbil som henter melk, og vi kan transportere dyr med vogn fram og tilbake her. Vi kan ta varer, og vi tar... palle med mjøl og hva som helst, og ikke minst alt byggemateriell. Og alt kan jo fraktes med ferja. Tidligere så var det jo lempe på de her mjelkspannene opp og ned av den båten, og selv så lempa jeg på 50 liter fire ganger før den sto på brygga. Og så skulle de ta det taket, og ned I båt, opp fra båt og alt dette her. Så jeg tror det hadde stoppet seg selv. Hele mjølkeopplegget på Jomfruland og kjøtt, storfe, sånn som det driftsmåten I dag. Hvis vi ikke hadde fått etter hvert det tilbudet for jordbruksselskapet. Jeg vil jo si det at ferja for de som bor her fast jo absolutt et nødvendig onde. Og det som jeg har reagert på når de vinterrutene begynte nå, det at for eksempel min mor, som 90, og bor på Kirkeholmen, ikke har anløp av morgenbåten. Hvis hun skal ha noen doktortimer eller noe sånt, så må hun eventuelt hjelpes med taxibåten. Jeg synes det et drawback, ellers jeg fornøyd med tilbudet. Jeg synes de gjør en god jobb. Så ferja for dere absolutt en nødvendighet? Ja, det vil jeg si. Hadde ikke hatt den, så var vi tilbake igjen for, som de satt og rodde til byen. Og det har jeg jo vært med på selv, så jeg vet hva det var for. Det betyr alt, for hvis ikke jeg hadde ferja, så var det ikke så godt for meg å bo på en holme. Nei, så jeg veldig glad I ferja. Så du nesten helt avhengig av den, du da? Ja, I grunn jeg det. For ellers måtte jeg ta skyss på, det blir veldig dyrt. Så den svikter aldri? Den svikter aldri? Nei. Når vi setter skiltet opp, så kommer de. Benytter du ferja ofte? Ja, relativt ofte.
Ja, det Ja, hvorfor det? Jo, fordi jeg bor på Stathelle, og så jobber jeg også mye utover I, på Skåtøy da. Så jeg reiser I hvert fall mye, ja, gjerne ut om, på mandagen og hjem på fredagskveldene. Ferja jo helt livsviktig den. Den må vi ha. Ja da. Og den betyr veldig mye for meg. På hvilken måte? Ja, kommer fram og tilbake, og særlig om vinteren da. Så betyr den veldig mye. Det mest vinteren du bruker den, hvorfor det? Nei, jeg bruker den året rundt. Året rundt. Så hadde vi ikke hatt den, så hadde det vært dårlig. Og det gjelder det samme deg? Ja, det gjør det. Hvorfor du så avhengig av ferja? Jo, fordi jeg bor der ute jeg gjør på Tåtøy, og det, jeg tar jo ferja. Ja, det jo ikke hver dag da, for det hender jo jeg blir kjørt, men... Ferjerutene passer meg og arbeidet mitt. Og Nå har jeg vært ute på Jomfruland og hentet tungbods. Et par bilass, og det et bilass igjen der ute da. Så vi skal ut en tur til etter uka. Så du bruker fjordbåtsselskapet ofte du? Ja, vi ganske ofte. En gang hver 14 da. Om sommeren ute I Jomfruland da. Og så kjører vi over til Stabbestad da, bruker vi de. Så folk tørste utover her også? Ja, det skal gudene vite. Hei, kan vi spørre hvorfor dere på ferja I dag? Ja, vi på ferja, ja. Men jeg taler bare litt norsk. Vi kommer fra Tyskland. Ja, varum du stehen her? Weshalb wir hier Ferien machen? Wir haben uns das ausgesucht, weil es der schönste Teil des Skagerrakskjæren ist. Und jetzt haben wir auch Glück mit dem Wetter und wir genießen die Ferien hier sehr. Det ikke bare Fjordbåtsselskapets ferger og busser som står for trafikkavviklingen I skjærgården. Selskapet har gjennom mange år hatt kontrakter med undertransportører om forskjellig rutekjøring, blant annet skoleruter og andre oppdrag når fergene har vært til reparasjon. De nye fergene har moderne sambandsutstyr ombord, slik at de kan til enhver tid ha kontakt med selskapets kontor. Med politi, brandvesen og så videre. Dermed kan de på kort varsel yte assistanse ved ulykker, med transport av leger, sykebil, røde korsutstyr og ved utrykning for televerk og e-verk. Og de kan settes inn I oljeberedskapen dersom utslipp skulle true kyststrekningen ved Kragerø. Ferjene også blitt brukt til sivilforsvarsøvelser. Ja, Sivilforsvaret har til oppgave å lave planverk og se på hvilke lokale ressurser som vi kan bruke I en gitt situasjon. Og Fjordbåtsselskapets ferger, de brukt I flere av våre planverk til forskjellige oppgaver. Kort nevner først og fremst bybrand, hvor ferja absolutt den viktigste ressursen. Vi har oljevern, hvor ferja begge ferjene planlagt med I slik aksjon. Og vi har også generell redningstjeneste I skjærgården, hvor ferjene disponert I vårt planverk. Og det unike ressurser som vi avhengig av. Og vi har hatt et fint samarbeid med Sivilforsvaret og Fjordbåtsselskapet om utrustningen av det. Direktoratet for sivilt beredskap har stilt til rådighet en del materiell, nettopp for å ha det lagret, plassert og være operativt ombord I Jesper. Slik at Jesper I dag ferje som går I fast rute, men utrustet som en brandbåt. Og det jo det unike, at den jo I Kragefjorden og Skjærgården fra tidlig om morgenen til sent om kvelden, og lett å kunne kalle på. Og utstyret ombord, og det operativt, og det skikkelig godt tatt vare på. Det kan brukes I en krisesituasjon. Våren 1956 tok Kragerø Handelsstandsforening initiativet til å drøfte problemene med de islagte fjordene vinterstid. Man innså at for å kunne få til en fast ordning med isbryting, måtte alle bedrifter I Kragerø-distriktet som var avhengig av sjøveien samarbeide. På dette grunnlag ble Kragerø-distriktets isfond stiftet.
Siden 1983 har Fjordbåtselskapet hvert år frem til i dag fått kontrakt med isbryting. I selskapets første tid stod bare 3-4 mann på lønningslistene. I dag er Kragerø Fjordbåtselskap blitt en solid bedrift med 20 personer fast ansatt, derav 4 deltidsstillinger som til sammen utgjør 23 årsverk. Det har aldri oppstått konflikter under tarifforhandlinger. Tvert imot, i 1981 opplevde man at de ansatte streiket til fordel for selskapet, da de fryktet en nedbygging av virksomheten fra fylkets side. Man kan vel trygt si at selskapet er en god arbeidsplass for de ansatte. Jeg tror de fleste trives veldig godt i selskapet. Det er veldig lite gjennomtrekk i selskapet, og jeg legger merke til når vi utlyser eventuelle stillinger og vikarer, så er det veldig stor søknad. Og i løpet av de årene jeg har vært her, i cirka 11 år, så er det vel bare en som har sluttet frivillig til en bedre stilling, og resten så har det vært naturlig avgang. Jeg har jo tenkt å slutte når det lir på deg, når den blir så gammel. Det er ett år du har igjen? Ja, det er det. Det er ett år. Hvor må du jo tenke på? Ja, i grunn så er det jo det. Jeg synes de er kjempefine arbeidsforholdet. En av de beste arbeidsplassene jeg har vært på. 14 år nå. Så du regner med du blir pensjonist her da? Ja, jeg ser ikke noen grunn til å ikke bli det i hvert fall. Så det regner jeg med. Da må jeg ha godt betalt, skal jeg flytte jobb. Vi er jo passert godt over 20 årsverk nå. 23 årsverk. Og med en 18-19 helårs engasjert. Og der har vi også prøvd å følge med. Det er naturlig i den utviklingen vi har hatt med det med ferjene, med mannskaps og bruk av de for å få maksimal utnyttelse av ferjene. Og også på bussdelen da, som har blitt på 2 steder. Samtidig så har vi også den tredje administrasjonen som krever flere folk. Sånn som jeg nevnte med hensyn til kyststasjonen. Billettsalg, det å kunne betjene alle disse her ruteopplysninger. Folk krever liksom litt mer av det, og det krever mer av oss å følge med. Og, så det er en... Men jeg synes jo det er en veldig positiv utvikling, at vi har kunnet gi tilbud om arbeidsplasser, og at vi har hatt en økonomi som har gjort det mulig å ha trygge arbeidsplasser. Så jeg... Jeg synes det har vært en veldig fin utvikling, sånn, og det håper jeg vi kan fortsatt ha i selskapet, at vi kan ha et trygt og godt arbeidsmiljø. Fylkets samferdselskontor er ansvarlig for all kollektivtrafikk i Telemark. Av de midlene dette kontoret disponerer, får Kragerø Fjordbåtselskap ca. 4 millioner kroner til driften av ferjene og 1 million til bussene. Selskapets største aksjonær i dag er Kragerø kommune. Vi er jo ikke en kommunal etat, som mange oppfatter. Vi er jo et AS, som vi går jo etter bedriftsøkonomiske... Vi må ta bedriftsøkonomiske hensyn, men vi har jo alltid kommet på positiv side hittil, så når de forstår at vi må ta bedriftsøkonomiske hensyn, så kommer vi det bra ut av det. Fjordbåtselskapet er jo alfa og omega for at vi skal opprettholde den faste bosettinga i skjærgården, og det er jo et overordnet politisk ønske at vi skal. Det er jo noe av det som gjør at skjærgården vår er så attraktiv som den er. Nettopp på grunn av den faste bosettinga. Og i tillegg da så har vi jo selvfølgelig alt hyttefolket som også har behov for transport. Slik at det er ualminnelig viktig for oss at vi har fjordbåtselskapet
Og det jo et selskap som driven veldig bra og har jo bra utstyr, så de både kan komme fram på vinteren når det is og ellers. Kragerø Fjordbåtselskap har deltatt i et helt århundre med en rivende utvikling, og selskapet kan med god grunn ferge seg selv. Det er godt siden Fram første gang kom til Kragerø. Selskapet kan med god grunn se lyst på fremtiden. Optimismen og pågangsmotet er fortsatt like stor som det var i Amund Larsens dager.